Fucking bitch. Sorry. Da er vi her igjen, som jeg ikke vet. Jeg kjører ikke hverken da. Det var så jævlig bra. Vant, du slår jo meg på mitt eget ord, det er noe gammel. Ååååå. Så det er tydeligvis et angrep der, det er for at jeg skal kunne kontrollere det. Jeg tror ikke det er et angrep, som egentlig. Det er bare for at jeg skal kunne omposjonere det. Herregud, så det er close. For det er deg at jeg ikke kan. Det er som har hodet. Ellers er det bare improvisasjon, liksom. Det er jo det der. Det her kan jeg. Det er det beste. Nei, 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 nei! Hva skjer nå? Nei! Faen da! Det er en større hvis jeg klarer å få hodet til å funke på den måten. Faen. Christ, det er ikke noen annen. Du ser nesten ut som vi har en history her.